Fint å se dere som har kommet da. Vi har litt frafall i dag. Men når dere her, så er det slik at det er to eller tre er samlet i hans navn, så er midt iblant oss. Så det er vi glad for. Vi har delt i flere torsdager om nådegaver. Vi begynte med personlighetsgavene, og det er jo interessant at når Den hellige ånd får tak i oss, så tar han tak i personligheten vår, og så utvikler han det som ligger i oss alle. Og det er jo et hav av muligheter i et menneske. Et hav. Og det er mye større kapasitet i deg enn du aner når Den hellige ånd får begynne å åpenbare det for oss. Når vi ser på den menneskelige faktor, og vi lever i det menneskelige, så har vi lett for oss å dra hverandre ned, for det finnes noen feil hos oss alle sammen. Men når vi har vårt sinn rettet mot det som er der oppe, så vil det være slik at vi ser den positive delen og muligheten til å løfte hverandre opp i et rikere liv, og finne det potensialet som er i deg, og derfor er menighet så viktig. Derfor er menighet også at det er en nærhet og en oppmuntrende troen sånn, for det vi alle skal, det er videre. Vi skal videre. Vekst i en menighet er ikke at det kommer flere folk, men at du og jeg vokser, så vi kan ta oss av de som kommer. Og nå står vi innenfor en skikkelig utfordring, altså, venner. Fordi at Gud vil, er vi trofaste, vil Gud gi oss en del av disse ukrainerne, helt klart. Og det har med at vi må ta vare på dem, ha kjærlighet, invitere dem hjem, ikke sant? Og finne vei til å nå inn i hjertene deres. Så vekst i livet har nemlig med det at vi enda blir mer hengiven til Jesus. Men det har med sinnelaget vårt å gjøre, å ha vårt sinn rettet mot det som er der oppe, og ikke til det som er her nede. For den som vandrer etter kjøttet, og det menneskelige har sinnet sitt i det menneskelige. Og den menneskelige faktoren, det er den som er vanskelig i en menighet. Det er klart, vi kan snakke om alle ting, men en menighet som er fungert på tro, virksom i kjærlighet, ser en mulighet, og ikke minst da, i hver og en. Og derfor kan jeg si til deg, det er store muligheter til virkelig å vokse og komme videre for oss alle. Selv om man har passert 45 som jeg har. Hør her. Jeg vet det, for Gud har tatt meg gjennom etapper på livet. Ja. Og det har du sikkert også sett. Og er man lydig og går, så legger han mer ånd og kraft på oss. Men da har du med dette med å ha en hunger til Gud. Stadig ha en hunger etter Jesus. Og derfor, som vi snakker om, om det er fint vær ute, så er ikke det noe fristelse for meg. Ja, ja. Fordi at å samles med de hellige og i Guds menighet er jo så mye bedre. Og at jeg trenger i denne tiden for å bli oppbygget i Den hellige ånd. Så personlighetsgavene, det er noe som man vokser frem i, som du leser om i Rombrevet 12. Og så har vi hatt de ni åndelige gavene, som vi har vært en del å sett på. Dette med å tale i tunger, for eksempel, som er så viktig. Regner med at du har talt i tunger i dag. Den som taler i tunger oppbygger seg selv. Er ikke det flott? Og som det står i Rombrevet 8, så vet vi ikke alltid hva vi skal be om. Og da kommer ånden oss til hjelp. Og Den hellige ånd er en fenomenal tungetaler. Ja. Og så spurte jeg dere, tror du Jesus talte i tunger? Tror du det? For mange ganger så har man et veldig negativt fokus noen på dette med tungetall. Så klart han gjorde det, for han underviste jo om tungetallet. Han hadde alle gavene. Jesus hadde alle de ni gavene. For Jesus levde som oss og ble utrustet. Og det var det når han ble døpt i vann, så kom Den hellige ånd over ham som en due. Hvorfor kom han ikke som ild da over Jesus? Det var ingenting å brenne opp. Han var ren. Derfor kom Den hellige ånd over ham som en due. Sånn er det. Men når Gud møter oss, så kommer han med ild. Og stadig vil han fylle oss. For det er stadig noe å brenne opp og være bare ærlig.
I stedet for å skylde på andre, så kan man, ser man det at man omvender seg selv. Og sier til Gud, dette vil jeg ikke ha. Det jo mange ganger som pastor at jeg kan ha lyst på å ta tingene i egen hand. Og jeg synes også at mange ting som har vært så urettferdig, og det har det vært på det menneskelige plan. Men da har Gud testet meg, om jeg tålmodig og la han ta seg av saken. Og enkelte ting har det gått årtider som har vært urettferdig. Men så kommer tiden, så kommer Gud og griper inn selv. Og det skaper forandring og forvandling. Så dette med å stride troens gode strid. Nei, og da når det gjelder tungetale, tydning, og så har vi vært inne på det en hel del dette med kunnskapsord, som også er veldig, veldig viktig. Og visdomsord, det er, jeg våkna på annen påskedag om morgenen, for da skulle jeg ut og reise, og det hender enkelte ganger, og da våkna jeg med et kunnskapsord. Og hva var det? Jo, en bestemt bensinstasjon jeg skulle innom. Helt klart, ga Gud meg kunnskap om. Og den bensinstasjonen kjørte jeg innom, og der var det en mann, han hadde jeg faktisk hilst på før, men jeg har liksom ikke kommet, bare hilst på, nytt av litteratur, og nå var vi i bensinstasjonen alene. Og så gjennom samtalens løp da, så sier han det at jeg har slått opp på Google, sa han, hvem du er. Og du gjør jo en hel del bra ting, sa han. Og det ga jo meg enda, så han var kalt, og da hadde jo enda mer inngang på han. Og så var det, kom den hele ånden i samtalen der, for da begynte jeg, og dette er en fin måte å lære seg å kommunisere med mennesker, for det lærer du med å kommunisere. Det som jeg sier at, det er jo luft der, sier jeg, men du kan ikke se den. Nei. Og tankene dine har du jo aldri puttet i bukselomma, for det er, folk vil jo se på ting og erfare ting. Ja, og spesielt når jeg nevnte dette med tankene dine, har du jo aldri puttet i bukselomma de her. Det er jo det vesentlige livet vårt, ikke sant? Da gikk det et lys opp for han. Det sa han. Ja, det er riktig. Og da kunne jeg slå opp i Johannes 1,12, ikke sant? Ha litteratur, han hadde jo fått fra før. Og ga han det, og så fikk han til å lese, så var han så glad for han hadde blitt frelst den dagen. Han var far til to barn, og da kunne jeg dra. Og så hadde han kontakt egentlig, fordi at han, dette var like før Kristiansand, og han var bosatt i Søgne, og han kjente til misjonskirka i Søgne, blant Solfrid gård. Og sånn virker kunnskapsord. Altså, Gud kan fortelle det på forhånd, og det var akkurat sånn virker på Jesus også. Ikke sant? Når han passerte Jeriko for siste gang, så hadde han fått kunnskapsord, Zacchaeus, morbærtre. Veldig greit. Kan jeg bare spørre med et litt omspørsmål? For når du sier at du våkner opp med et kunnskapsord, kan du si litt mer om akkurat det? Så du for deg bensinstasjonen, eller hva? Nei, men den hellige ånd bare gikk inn her og sa bensinstasjon. Han visste med den bensinstasjonen du var, for jeg er innom flere bensinstasjoner som regel. Så det var bare helt klart at det var tydelig. Og enkelte ganger så må han ta meg litt på forhånd, for jeg kan kjøre forbi også. For det er mange bensinstasjoner. Og så var Birger og jeg, fordi at jeg kjørte da opp til Arendal, for da kjørte jeg med Birger resten. Og så kjørte vi, kjente jeg på veien at det var en bensinstasjon. Jeg hadde ikke så tydelig, men jeg kjente vi skulle innom en bensinstasjon til. Og da svingte vi innom, jeg var like før rammen. Og det var, altså der sto det to 18 menn i 18-20, noen og 20 år. Og en sto der og sier det at vi feirer jo påske, og hvordan er det med deg? Jo, så hadde jeg litt kontakt med en. Ja, jeg er en kristen, sier han. Ja. Men jeg forstod jo det at jeg er døpt, sier han, og konfirmert. Altså det er, du har jo en inngangsbillett da, men du kan jo tenke deg hvor mange som blir bedratt av det, at man har døpt og konfirmert, ikke sant? Og så forklarte han om evangeliet, men så var han på den andre siden også da, som serverte der, sto bak kassa. Han fulgte med når jeg drev og underviste han om å bli født på ny. Og selvsagt ville han bli født på ny. Og den hellige ånden gikk inn i han og over til han, så han sa, hvordan er det med deg? Ja, jeg må jo ha dette, jeg også, han er i noen retningen.
Og det jo bare Gud som gjør, og de var modne for det. Og det, når jeg dro derfra, så kjente jeg, de guttene skulle jeg hatt kontakt med videre, ikke sant? De var helt modne, og du noen som du ber for, som, hvordan går det? Men Gud ser jo til dette. Men slik er det i det norske samfunnet i dag. Det er åpne dører overalt, også her nede, ved at vi bare ser folk med Guds øyne, og våger oss og lærer oss å kommunisere. Det er der det ligger. Og derfor er bøker veldig fint, for det er unnskyld, sier jeg mange ganger. Kan jeg få forstyrre deg? Kan jeg få gi deg godt lesestoff? Og nå i før påske og sånn, så er det enda lettere. For da sier 80-90% ja takk. Så sånn var det. Ja, men det var litt spesielt med dette med kunnskapsord. Da, som det, men enkelte ganger så får du det, hvordan det virker. Og så gir Gud oss visdom til å kommunisere med mennesker. Men det skjer bare ved bruken. Du kan få god innsikt og undervisning, men du må ut på feltet selv for å lære. Du kan høre en hel del fine ting om en bil og hvordan den går, men du må først sette den og kjøre hvordan den virker. Du får ikke sertifikat bare ved at du har en bil, men du må lære å kjøre bilen. Og der er det avhengighet av den hellige ånd. Det er ikke grense hva Gud kan bruke et menneske til. Men vi har gjort gudstjenesten vår, og det må vi ha. At vi som pastorer er glad for å ha folk på møter, og det ønsker vi. Men så er det finito der, uten å trene og være en disippel. Og nå skal vi gå til det med disse fem embetsgavene, hvordan det fungerer. Det er svært viktig. For det er ting som ikke blir undervist om, men da skal jeg begynne å gå til Markus 1. Jeg satt på toget nedover i går og fikk bønnemøter fra Drammen til Arendal, så det var fint, for der hadde jeg bilen, for det var herlig. Og da begynte jeg å studere i Markus 1, fordi at det hadde med... For jeg tenkte litt på denne dagen her, også når vi nå skal gå litt videre i dette med de fem embetsgavene, nådegavene der. Og det her skal vi lese fra Markus 1, vers 16. Mens han gikk langs Galileasjøen, så han Simon og hans bror Andreas kaste en not i sjøen. De var nemlig fiskere. Da sa Jesus til dem, følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Og der har vi jo dette at, hvor er Jesus i dag? Jo, han bor i oss, ikke sant? Så begynner vi å adlyde han og leve intimitet med han, så er det jo naturlig at han prater til oss. Ja. Ikke med lydlig røst, men det er med sånne små vink. Du bare, enkelte ganger så blir du bare helt klar i sinnet dine, hva Gud vil, ikke sant? Og det er viktig. Og så sier han, straks forlot de garnet sin og fulgte ham. Da han hadde gått et lite stykke derfra, så han Jakob, sønn av Zebedeus, og hans bror Johannes, som satt i båten og bøtte garnene sine. Straks kalte han dem, og de forlot sin far, Zebedeus, som var i båten. Sammen med dem, de leide arbeiderne og fulgte ham. Altså, her var det Jesus helt sikkert hadde bedt om morgenen, og han kunne komme der og utfordre disse fire fiskerne. Det er jo veldig interessant å se at det var ingen fra akademisk miljø som ble kalt til å bli apostel først. Ikke at vi ser ned på det, men kunnskap oppblåser, men kjærlighet oppbygger. Så du kan ikke lese deg til åndelighet. Om du leser i Bibelen hver dag som vi bør gjøre, det leser deg ikke til åndelighet. Det leser deg ikke til forstand på det guddommelige, for du må handle på Guds ord. Kunnskap, lydighet gir kjennskap. Å kjenne den hellige er forstand. Det står ikke kunnskap, men det begynner med kunnskap. Å kjenne den hellige er forstand. Det er et kraftig ord det. Da blir du forstandig, og da blir din ånd opplyst av den hellige ånd. Eller din forstand blir oppbygget av den hellige ånd. Så vi vandrer, hva vil det si å vandre i ånden? Det er jo ikke flaks å gå
Det er jo ikke å flakse av gårde. Det er å vandre kjærlighet. Og å ha samfunn med han. Du blir mer normal enn de fleste, men du blir tydelig og kraftig, fordi at du benytter mulighetene som Gud gir deg. Så det er fantastisk. Så den dagen der var jo en fantastisk dag for Jesus, fordi at han fikk med seg fire stykker som var klar. Tenk om vi kunne begynne å foste disipler i en menighet. Da ville si det at du kan ikke gjøre hva det passer deg. Nei, vi må underordne oss Gud og Guds ord. Og så er det noen som må gå foran og vise veien. Og derfor er det flott å få være i en menighet som tror på Guds ord, som forkynner Guds ord, og så vil vi praktisere dit vi har kommet. Amen. Guds store visjon er Guds menighet. Guds eneste vei til å seire på de lokale stedene og få vekkelse, det er gjennom sin menighet. At vi gir vårt hjerte til Jesus og til hverandre. I all svakhet og alt som er, men man må satse og være villig til å sette ting til side, og villig også til å ta opp lidelser og vanskeligheter, fordi at det gjelder Jesus Kristus. Og så må man være villig til å være underordnet. Ord og ånden, og det at man kan få lov til å være med og strekke seg etter det som er foran. Amen. Så det var en tydelig, og så skal jeg lese bare fra, jeg hadde en ting til som jeg leste før vi går videre i etter det her. Se Lukas 6. Hvordan da Jesus i de dager hentet at han gikk opp i fjellet for å be. Det er Lukas 6, 12. Han var i bønn til Gud hele natten. Da det ble dag, kalte han disiplene sine. Blant dem valgte han ut de 12, som han også kalte apostler. Så det, ikke sant? Når det gjelder embetene, så er det Gud som kaller den. Det å bli forkynner og prest, det er jo ikke noe man bestemmer selv. Derfor er det en hel del som er ute på feltet som man må nesten be at de kom hjem. Og så er det noen som er hjemme som absolutt er kalt og skulle være ute. For det finnes ikke større ansvar enn å stå og fostre og forkynne og dele ut evangeliet. Og derfor er det at Guds kall kommer til mennesker som han åpenbarer seg for. Amen. Og der var det de 12 apostler, men de begynte ikke som apostler. De måtte være disipler. Ja. De ble trenet, og er ikke du og jeg villige til å bli trenet? Men vi skal ha det som det har vært. Ja. Jeg var innom det ordet i dag. Jeg husker jeg fikk et rema-ord for 30 år tilbake. Jeg var på teltmøter et sted i Norge. Den som legger sin hånd på plogen og ser seg tilbake, er ikke skikket for Guds rike. Det er kraftfullt. Det er kraftfullt for en menighet hvis vi bare skal gå etter det som har vært, og slik har vi hatt, og slik vil vi ha det. Da dør vi. Helt klart. Men hvis vi sier, Gud, hva vil du med din menighet? Hva sier Gud til oss? Hva sier han til lederne? Hva sier han til oss? Jo, han sier, vi skal strekke oss. Og hva det ligger i det kan være på mange plan, men det har med nettopp dette, at hver og en av oss elsker Guds ord. Ja. Er glad i brødrene og søstrene. Amen. Elsker fellesskap i bønn. Og da har vi kommet veldig langt. Amen. Ikke bare at jeg først og fremst er med i et eller annet, men jeg ser noe av helheten som gjør meg sterk. Du ser jo disse hendene her, hvor fantastisk de er. De kobler, hvis det er for tungt med den der, så kommer jo den. Og så sier jo ikke den der hånda der at å, venstre hånd, kan ikke du hjelpe meg nå da? Det er så tungt her. Nei, så venstre hånd, nå er det jo bært i 80 år på denne hånda her, så nå har jeg fridag i dag. Skjønner du, det er søndag i dag og ferie, så nå må du klare deg selv. Men den bare slår inn. Fellesskapet, det er, menighet er ingen organisasjon, men det er et liv som pulserer i oss. Amen. Og det gjorde det at jeg kjørte jo milevis, jeg var nyfrelst, for å komme i fellesskapet. Selv om jeg hadde vært ute og forkynt rundt omkring, så lengta jeg tilbake igjen til menigheten og fellesskapet der, i Lillehammer, hvor jeg vokste opp. Nydelig. Og tenk at vi kan samles på en sånn en fin dag. Tenk på den friheten vi har. Vi vet jo ikke hvor lenge dette varer. Nei, det er, men nå kan vi jobbe. Amen. Og vi har så store muligheter akkurat nå.
Og om ikke han kommer igjen i morgen, så får vi jobbe da. Kanskje han kommer igjen i kveld. Men der ser du hvordan Jesus brukte hel bønnenatt, hvor han tok dette. Dette var viktige saker. Jeg gjorde en feil når jeg startet menighet i Arendal. Jeg hadde jo ingen erfaring ved å plante menigheter. Når jeg flyttet til Arendal, så skiftet tjenesten min. Altså, det er ofte gradering av salvelse etter lydighet. Ja. Og da fikk jeg med meg noen av de som de var dyktige, flinke, ærverdige folk. Men jeg hadde ikke bedt og sett, skal de være med i et lederskap? De var tjenere, ja. Og var dyktige i sitt privat liv. Men noen av dem var ikke ledere. Nei. Og da, da vi kom til utfordrende ting, så slo ikke de med. Nei. Og da hadde vi utfordringen. Men derfor er det så viktig at vi er på den plassen som vi, når du og jeg vokser, så vil du være tilfredsstilt der du er, ikke sant? Og vokse til. Amen. Og det, jeg hadde jo ingen, når jeg var nyfrelst, for det første hadde jeg ingen tanke på at jeg skulle bli forkynner noen gang i mitt liv. Og ingen tanke hadde jeg når jeg ble frelst heller at jeg skulle være forkynner, men jeg var glad for å være med. Halleluja. Og spesielt når Gud døpte meg en hellig ånd, så ble det jo bra med den unge mannen. Takk og lov, og jeg hadde jo en jobb så jeg kunne gå rundt og møte folk, tjene forsikringer og hadde fri vane og vitne om Jesus. Og så kom kallet. Det var veldig tydelig. Så det, og da hadde ikke jeg noen muligheter. Liksom, da begynte det å brenne så mye at jeg var veldig glad når jeg kunne si opp jobben min. Og da sa de, nei, nå skal vi skal være med og betale så du får ungdomsarbeid. Så det, nei, du må bare fortsette. Jeg var veldig happy. Jeg var helt klar. Det hadde jeg ikke noen mulighet til å dra ut. Og lønnen da, hvor mye var det? Ingentingen. Nei, så det var hva han hadde kallet, og da fikk nåde til å gå. Og akkurat her denne torsdagen, så er jeg da i Sion Vanse, er ikke det? Og det er enda liv i gutten. Så det, hva er det for noe? Nåde. Og det har vært mange spennende ting. Du, verden man har fått vært med på, og mange utfordringer. Så det er også det å være bevart og få lov til å tjene han, det er helt utrolig. Men da skal vi gå til Efeserbrevet 4. Fordi skal en menighet vokse, så må den ha embetsgavene. Det er det som er nøkkelen. I enkelte menighet så har de ikke det. Og det har jo med det at menigheten må fostre frem nye tjenestegaver, ikke sant? Det må jo være et miljø så det vokser frem. Der, Efeserbrevet 4. Der står det. Han som for ned er den samme 4:10. Han som for ned er også den samme som for oppover alle himlene for å fylle alle ting. Han gav noen, altså det var han som ga noen til å være apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og lærere, for at de hellige skulle bli utrustet. Ikke sant? Disse er jo tjenere, men det tjenesten ligger i dette at hver og en skal bli utrustet. Det var tjenestens arbeid til oppbyggelse av Kristi kropp. Akkurat som alle nådegavene, det handler om en ting til oppbyggelse. Ikke sant? Livet i Kristi kropp handler om oppbyggelse. Ja. Inntil vi alle når frem til troens enhet og kunnskapen om Guds sønn. Til manns modenhet, til det vekstmålet som rommet Kristi fylde, for at vi ikke lenger skal være som små barn og bli kastet hit og dit og drives omkring av enhver lærdomsvind ved menneskenes knep, ved listige knep i villfarelsens kunster. Og det går vi mer og mer inn i nå. Derfor er det godt å få lov til å være i et trygt miljø. Og vi kan prøve alt, men det er det å holde fast på det gode. Men sannheten, tro i kjærlighet, står det, skal vi alle ting vokse til ham som er hodet Kristus. Da har vi noe å strekke oss etter, har vi ikke det? Alle vi her skal vokse opp til han som er hodet Kristus, bli mer og mer lik han. Ikke ved eget strev, men det er hun
to hovedsannheter i Bibelen, og det at jeg i Kristus, og Kristus i meg. Ja. Så det Kristus som kapasiteten. Jeg opplevde et mirakel egentlig på onsdag, for da laget Birger og jeg 10 programmer om i Kristus. Og etter 5 var jeg så sliten, for å være ærlig, så jeg sa, ah. Men så begynte vi på 6. Program, og da kom den hellige ånd. Og da frisna ungdommen til. Og så tok vi det 7. og så tok vi en liten brekk hjem, og de 3 siste ble knallsterke. Hvem gjorde det? Den hellige ånd. Amen. Halleluja. Det kom åpenbaringen. Jeg i Kristus. Skjønner, vi skal ikke leve vårt eget liv i egen kraft, men Kristus bor i deg. Ja. Og derfor det dette med å begynne å høre. Han har jo alle nådegavene, og det jo dette med kunnskapsord, visdomsord, evnen til å prøve ånder, som veldig viktig i dag, det ligger der. Og disse 5 gavene da, jo gitt til nemlig for å oppbygge, hjelpe, så vi kan ta imot dette, så vi vokser i tro og kjærlighet, og kan få lov til å være med å hjelpe mennesker, sette djevelen på plass, og gjøre Jesus stor. Vi lever for ett formål, gjøre Jesus stor. Venner, hallo! Ja, for å ære han, det gjelder ikke først og fremst deg og meg, det gjelder han. Det han som sentrum universet, ikke du og jeg. Det han, halleluja, og derfor trenger jeg å bli fylt med den hellige ånd, så han kan bli æret. Amen. Og så tenk å få lov til å være med da. Ja, klart du kan hoppe ut av senga hver morgen. Ja, du, det enkelte ganger du litt trøtt, du ikke det? Jeg må jo si det, at enkelte ganger merker du jo det. Men enkelte ganger så setter vi på hurtigladeren. Amen. Og så kjenner vi at når vi begynner å sette på hurtigladeren, så begynner han å hjelpe oss og føre oss. Amen. Men altså, han satte. Men det jo ingen som begynner som apostler. Så de første 12, det en ting som jeg lurt på, som jeg ikke har fått noe svar på heller, men dere kan ha det her kanskje, det at når Jesus plukket ut de 12, så var det en som heter Judas. Det rart for meg. Ja, jo. Ja, jeg hørte han nevnt det før. Så det var en Judas der. Og jeg vet ikke om Jesus visste det til å begynne med. Men det kom jo klart frem da, i hvert fall den siste dagen kommer det i hvert fall helt klart frem, ikke sant, i nadvern. For da gikk han ut, og da for jo djevelen inn i Judas. Da ble han besatt. Men at han tok ut 12, og en av dem var det som gjorde Judas til det han var, det var jo det at han var jo kasserer, så han hadde en betydningsfull oppgave. Og så var han ikke ærlig, og var gjerrig, og tok selv, ikke sant? Og gjennom dette da, så vek han bort fra Gud mer og mer, selv om han var i disippelskapet. Og sånn det jo tusenvis av mennesker på Sørlandet som har smakt Guds godhet. Tusenvis har vært frelst, men som har blitt borte fra Gud. På hvilken måte da? Ja, på mange så tror jeg bare ganske enkelt, det det materielle som har tatt. Jeg må tjene mer, vi må gjøre mer der. Jeg må ha hytte, jeg må ha bil, jeg må ha hus, og alt dette hører jo godt til. Men så blir det fokus, i stedet for at vi kan få søke først Guds rike, og så hjelper han oss. Amen? Det en utfordring. Hele livet igjennom. Og nå går vi inn i en tid. Jeg var i banken i dag for om 1,5 uke, Så skal til Irak, og jeg trenger da å betale med dollar, for det ikke sikkert visakortet virker der. Men i banken nå, så får du jo ikke penger. Du får ikke dollar. Nei, det jo helt utrolig. Ja, hvordan skal jeg få tak i? Nei, altså de har jo den der visamaskinen der nede, da. Men den får du ut 1000 dollar en gang i uka. Og det jo klart at det som skjer da, når vi nå skal opp til Bagdad Birger, og vi skal ha med oss en til igjen også, og skal vi ha forkynnerkonferanse der oppe, og det koster jo en del for å oppmuntre disse. De kommer med buss fra Bagdad og fra et distrikt der.
Og må betaler vi det selvsagt, og så det de også har av mat. Og da trenger vi en del penger, ikke sant? Og da trenger vi en del 10.000 av dollar. Jeg vet ikke om du har det i lommeboka i dag, så vi tar opp et skikkelig offer. Men tenk på hvilken nåde vi har da, at vi kan få lov til å dra der. Men hovedhensikten er å starte bibelskole der. Og også tilbake når vi er i Istanbul, at vi får gjøre det. Og dere som menighet er jo en del av det. Det beste en menighet egentlig kan gjøre med meg, send han ut. Og derfor var det egentlig tre gudsmenn som snakket til meg når jeg skulle hit ned. Kjell, du må ikke binde deg for sterkt. Du har også andre oppgaver. Ja. Og det er klart. Men når man kommer her ned, vet du, og får en kone som er 110% lister, valse. Neida, men vi er i en viktig fase til å bygge Guds menighet. Det er bare det. Og at det kommer andre ledere inn her, yngre, som vil ta ansvar, som viser at de forstår hva menighet er. Fordi at de som er i menigheten må forstå hva menighet er. Altså er det et livsfellesskap som er så viktig, og vi kan hjelpe hverandre i forskjellige funksjoner vi har. Amen. Altså, det er jo ingen av dere som har sett lilletåa mi, men den er jo veldig bra. Ja, den er ganske skjult. Men han gjør sin funksjon, ikke sant? Og det er ikke bare den som er synlig, men at vi kunne i kjærlighet forstå at dette er nøkkelen, fordi at enhet i dette gjør at djevelen skjelver. Og når vi bygger med hver sten som kommer og gir hjertet sitt, så kommer lyset sterkere, og huset blir mer synlig. Hva skjer? Presser demonene. Så det blir lettere å bli frelst for folk her. Amen. Og det, når man kommer til enkelte steder, så merker jeg, her er det mye enklere å be med mennesker til frelse. Hva er det? Da er det mye mer enhet i Kristi kropp på det stedet. Så derfor jobber vi og gir hjertet vårt. Og livet vårt og arbeidskraften vår. Amen. Så etter vi har vært gift i 2 år nå, så har vi enda ikke fått bryllupstur, kan du si. Men det kommer. Ja da. Nei, men gjennom det hele er det nettopp dette at vi er takknemlige for å være med. Amen. Og at vi husker på hverandre og løfter hverandre opp. Men jeg skal ta dette med apostelen. For det er 2 tjenestegaver som er det viktigste, som er helt borte, som jeg aldri har hørt noen har undervist om det, rett og slett. Det er nesten ikke til å tro. Jo, fordi at vi har trodd det samme som lutheranerne trodde for 40-50 år tilbake, og tale i tunger, det gjorde bare de første kristne. Ikke sant? Det kjenner vi til som har vært frelst så lenge. Men apostelen, jeg har jo gode venner, som er apostler. Og hva som kjennetegner en apostel? Jo, han er en menighetsplanter. Ja. Og så er det en som også kan være med og bygge opp andre, ikke sant? Dra rundt og har noe av denne pionerånden med. Åge Åleskjær, Ole Bjørn Urne, som er mine gode venner, de er apostler. Og ikke minst da, Are Ledvarsen, han hadde jo bare en veldig sterk profet, men også apostel. Utrolig, altså. Hvordan han har fått virka. Men vet du, det kan man, hvis man skulle, når du kommer til Amerika, så sier de, kan du hilse på noen og si, ja, jeg er apostel, den og den. Og hvis du skulle finne på å si det i Norge, hva tror du at du er? Ikke kom her. Nei. Eller enda verre, hvis du skulle si, ja, jeg er en profet. Ja, da blir du nesten enda verre. Ja. Men sier du at du er en evangelist? Å ja, så bra. Sier du at du er en pastor? Å ja, det er jo fint da. Jeg er bibellærer. Ja, det er bra. Apostelen og profeten. Men det er jo en ganske utbredt oppfatning at apostelens tid ble over. Ja, det jeg mener. Men det er jo klart det at det som gjør at Når en apostolisk tjeneste begynner å virke i menighet, så er det snakk om å plante, og da drar han ut også for å plante etter hvert når det vokser frem, og plante nye menigheter og nye oppgaver. Det er jo helt klart. Du ser, vi ser vår bror her, Stoas.
Han är ju, eftersom jag förstår nu har jag inte sagt mina, han har ju plantat menigheter runt omkring i sånna grupper runt om i India, ikke sant? You have planted churches groups around in India. Yeah. So say hello to Apostle Stuas. Happy to see you. But you are a Christian. Yeah. Yeah. Saken är den. Har du någon apostel tjänste så ligger du i botten av backen. Du får det största trycket och de starkaste lidelserna. För den också aposteln har ett stort farshjärte. För där som jag brukar den där den är aposteln där. Men han har kontakt med alla de andra. Han har en rik utrustning så du kan sätta han på barnemöter, du kan sätta han på alla möter. Han har en ånd med sig som är så riklig att han kan göra nytta på alla dessa städerna. Amen. Men har du något av den så är det han som ligger jag den ringaste av alla, säger Paulus när var inne på detta. Så det är ju helt klart. Har du något av detta, aposteln och profeten i dig, så bara ropar du till Gud, Gud, ge mig nåde till att gå vidare med dig. Men jag ska ge dig ett intressant exempel från apostelgärningarna 13. När det gäller detta med att vara en apostel och gå vidare med Gud. Det var i Antiochia. Och i Antiochia har jag haft Antiochia ligger i Turkiet idag. Det låg väl i Syrien i den tiden. Och det var där har vi haft konferenser. Det ligger 10 mil från Aleppo. Har du hört om det? Vi har jobbat en god del i det området där. Och i menigheten i Antiochia 13:1 apostelgärningarna var det profeter och lärare. Barnabas, Simon som blev kallt Niger, Lucius från Kyrene, mannen som har blivit uppfostrad samman med fjärdingsfyrsten Herodes och Saulus. Mens de tjente Herren och fastet sa den helige ånd ta ut för mig Barnabas och Saulus i den gärningen som jag kallt dem till. Detta är ju väldigt intressant. För det första så var Barnabas, han var far till Paulus. Han kom upp till Antiochia och såg Guds stora nåd och väckelse där. Man regnade med i när det var blomstring där i den tiden så var det kanske det hundratusen kristna i det området. Och det skedde ju så kraftiga tecken under. Men så blev han minnet om Paulus och det var ju inte någon telefon i den tiden som tog beina i fatt så han drog upp till Tarsus. Jag har varit inom där också. Och hur många dagar han brukte på det när han skulle gå, det var flera dagar. Och fick han med ned till Antiochia, där han kom in i teamet med profeter. Ingen apostler. Det var ingen apostler där. Gud är väldigt nöje på autoritet. Det förstår vi inte i Guds med. Alla är lika. Meget nöje. Jag vet hur Gud har tagit mig enkelte gånger. För att ha respekt för det Gud har satt. Och ska vi komma vidare så är det så viktigt. Nog om det. Men då var det började de och be och fasta, ikke sant? Och så sa Helion, nu ska det dra ut. Och så började de och plantade menigheter och när det gick för nå var det en helt ny tjänste som Paulus och Barnabas gick in i, de blev apostlar. Så nå gick de upp till en uppgradering av salvelse och kraft. Och det är porter i livet våra så när vi går vidare med han så är det en utveckling. Inte bara med ämbetena men med oss alla sammen. Det är en utveckling och en utvidelse. Så en menighet som exempel som menigheten här har varit en mycket välsignelse genom åren. Men det är ju helt klart hade det vuxit vidare så hade det varit att planta nya menigheter runt omkring. För efter en tid i Sörlandskirken så kände jag nå må vi planta nya menigheter. Det som då skedde det var att menigheten att stod bak mig och jag drog till Makedonia och Albania började där, men också i området runt Arendal. Men då hade vi inte någon som var så stark och modne som kunde bli bruke och som kunde färma och fostra fram en ny menighet som är i ett sånt ett bys. Ikke bycenter, men ett sånt bocenter utanför byn. Men det kan komma. Men det har med styrka och kraft som en menighet har.
Så det är viktigt. Men nyckeln här så ser vi att senare när Paulus skriver breven sina så må han förklara tjänsten sin själv. Särskilt i Korinth hvor de prøvde att dra ner hela tiden. Ikke sant? Så måtte han fortelle om alle åpenbaringene han hadde og alt det han hadde opplevd og så videre og så videre. Så tenk om vi, skjønner Paulus hadde sine feil og mangler, helt sikkert som oss alle andre. Han var jo et menneske, men han var jo en revolusjonær uten like. Så han utenom Jesus så vel han kanskje noe av det ypperste som Gud har fått fostra. Og han plantet utrolig mye menigheter, og det var han som brakte evangeliet til Europa, til Filippi, ikke sant? Der kom han, og da de kranglet da, han og faren hans, Barnabas, de ble ikke enige, de var uenige, så det at Paulus dro en vei, og Barnabas dro til Kypros, og så kom åpenbaringen fra Gud til Paulus, kom over til Makedonia og hjelpe oss. Så, og gjennom det så sitter vi her i dag. Så genom Makedonia det område hvor man har virket i mange år det fick vi evangeliet väldigt fort. Det tog 1000 år till för det kom upp till oss. Men heldigvis så kom det. Och heldigvis så får vi tack och lov får vi vara här. Och så har vi några av denna pionjärånden som ska börja ta oss med det. Och då blir vi inte skune nedover men då ser vi framöver för jag sträcker mig efter det som har föran och jagar mot det målet som vi har kallt till. Halleluja. Da blir det spenst i oss og litt fart på oss. Amen. Halleluja. Det er bra. Amen. Jeg tror jeg skal slutte der, for da skal vi... Vi har jo så bare så vidt, men jeg ser at kaffen begynner å koke. Og vi bare takker deg, Jesus, for det at vi kan også i denne menigheten få være med å fostre rikere tjenester. Jeg ber om det. At vi av både evangelister, hyrder, lærere... Och så att menigheten bara växer vidare och var och en känner sig att tack och lov jag får vara med och jag går vidare med dig. Tack för ett närvaro av dig, priser dig. Tack för vänner mina här. Styrk var och en, uppmuntra var och en. Tack för att denna sommaren blir en rik sommar och vi prioriterar ditt rike. Amen. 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 Halleluja.